i Norge, blant annet de to klassiske løpene, Norsk Travkriterium og Norsk Travdarby. Det er de to aller største løpene for 3- og 4-åringer. Den gang sto han i trening hos Trond Bullein Andersen, som dessverre døde så altfor tidlig av kreftsykdom for litt over et år siden. Senere ble Titanic flyttet til Sverige, til stallen til Ole og Bjørn Goop. Hans største meritt i Sverige ble en annenplass i Sveriges desidert største løp.